You log video. Hello guys, me and my friend. I'm so happy. I have so much energy. Okay. Yeah, I'm recording. You log video. Yeah. I know the caption twitch. There. And the shoe I put out there. Damn, there's so she happening here. Oh my god. I have so much. The hell is near? Oh my god, I got so much. Rap token. I come take it over for fun to keep on you. You have to show me, eh? 34,000. I'm back. Bro. That's it. Du må se hvor mye RT jeg har. Fy helvete. Jeg fikk der det på 30 dager nå. Vet ikke. Ok. Nei, jeg kjøper ikke 10 ganger, vet du, for kanskje få noe med en gang. Jeg fikk det med en gang, da. Jeg fikk det i sted, og første hammeren min. Ah! Jeg fikk White Hammer Unlimited! Ja! Dæven! Jeg fikk White Hammer! Oh my god, jeg fikk White Hammer! Oh my god! Jeg fikk CUS for 30 dager. Og så fikk jeg Billhook. Jeg fikk Billhook for 30 dager også. Nei. Ja. Ja. Billhook Unlimited! Billhook! Den er der nå! Den er der nå!
Crocky, Milen, Billhook, den här Milen. Ja, nästan. Vandlet. Sebastian. Sebastian, du fick bronze scroll. Du fick bronze scroll. Unlimited. Hallå. Du fick bronze scroll. Unlimited, Sebastian. Herregud. Ja, inte. Hä? Hä? Hm? Kan du snacka om? Fått ny kar? Mysa, ja. Ja. Ganske. Kan snakke om. Søren. Ja. Vi skifter passord etterpå. Sikker. Kan bare ha DJ Broiler da. Det är bra nog med bara DJ Broiler. Nej, trengs ikke. Den finner ikke ut. Samma. Ikke logg inn på ID-save nå. Alkaline. Jeg fikk not so lucky. Jeg bare inviter deg. Hva bruker du det på? Mhm.